Det er mange temaer i Bibelen som kan virke litt underlige. Fordi nemlig at ordene, begrepene, har blitt så totalt radebruket gjennom året. Når jeg for eksempel taler her i disse til bibeltimene om evig frelse, eller sikkerhet i frelsen, evig sikkerhet i frelsen, så snakker jeg ikke om den frelsen som de kaller frelse i 99% av de religiøse kristne. Det er ikke den frelsen jeg snakker om. For den er ikke så sikker at den holder til du kommer ut døra av kirka engang. Den mister du jo før de kommer hjem. Det er ikke den frelsen jeg snakker om. Takk om den frelsen som Bibelen snakker om. Og det var vi så vidt inne på sist. Det er jo kanskje hvis du da i dag i en menighet nevner ordet dåp. Ja, hva er det for noe? Det er jo mange, mange varianter. Hvis du i en menighet nevner sånn som Den hellige ånd, ja, så er det jo for 96% av norske folk, så er det det, jeg tror på Den hellige ånd, det er det samme som en hellig alminnelig kirke. Det er jo det stikk motsatte jeg tror på. Jeg tror på en høyst ualminnelig kirke. Sånn er det med alle ting. Sånn, hvis du tenker på en Herrens tjener, ja, så tenker noen på paven, og noen på presten, og noen på emissæren, og ingen av de er Herrens tjenere. Nei. For å si det akkurat som det, ingenting av det er Herrens tjener. Så derfor så må alle begreper, det er det vi driver med i dette arbeidet nær oss, og klargjøre alle begreper på nytt igjen. Taler man om menighet, hva er det for noe? Ja, det ønsker vi i hvert fall av hele hjertet å være den menighet som Jesus taler om da han på første gang nevner menighet. Matteus 16 sier, jeg vil bygge min menighet. Så ønsker vi å være den menighet som Jesus bygger. På de premissene som Jesus gir i skriften, det er jo skriften alene som er byggematerialet til alt som Gud har gitt oss å være med å bygge, så er det skriften alene som er det. Men jeg tenkte på det som har med den troen som Bibelen kaller tro. Ja, husker vi hadde jo en serie, ja, husker jeg så vel et eller to av de programmene som han Egil Svartdal hadde i dette her livssynsprogrammet på TV 2, så var det på leting etter troen, og han fant jo troen i alle slags forskjellige steder. Han fant den i det mest hårdkokte MC-miljøet i Bandidos, der var mye tro. Og på teater og inne i irrgangene i kulturlivet fant han jo tro. Og så hadde du jo han skuespilleren som reiste rundt og deklamerte Lukas evangeliet og forskjellige andre avsnitt av skriften. Og som oppdagte da at hele landet var jo fullt av tro. Og nå hadde jo Arild Edvardsen en kampanje gående over hele landet som skal finne den skjulte troen. Og den troen er ikke offentlig. Så nå er de sluttet i de store kampanjene og spør om noen vil bli frelst. Nå deler de jo lapper til alle mennesker, og de som vil bli frelst, de bare skriver sitt navn på en lapp. Du skal slippe å komme frem og bekjenne det. Ingen skal vite at du er blitt frelst, for det har lurt så mange til å ikke ta imot frelsen, at de måtte stå opp og gå frem et sted, eller bøye kne og bli lagt hendene på, eller få ikke snakke om døpt. Det er jo fullstendig en saga blott. Ikke noen kors, da. Finns ikke antydninger til hverken kors eller noe som minner om lidelse samfunnet med Jesus. Men jeg sier det bare som en liten apropos til det, at når vi snakker om sikkerhet i frelsen, så er det sikkerhet for de som har opplevd en Bibels frelse, sånn som vi opplever den i Bibelen. Og derfor så kan du se at når Bibelen ble skrevet frem til år 90, ifra at Jesus for til himmelen og apostlene av pinsedag var i år 33, så var det altså en 60-årsperiode som da frembrakte det nytestamentlige bøkene. Og ikke ett eneste sted leser du den frafallen. Men så hadde de jo heller ikke den type frelse som de har i dag. De hadde jo en helt annen type frelse. I Bibelens tid var det totalt umulig å snakke om noen frelse uten umiddelbart å bli døpt i Jesu Kristi navn. Det var helt utelukket. Å ta imot den hellige ånd, og at den hellige ånd var ikke bare en teoretisk mulighet at du hadde fått den, fordi det stod i Bibelen, men du visste at du hadde fått den, fordi at det følte noe med det. Så du kjente det, og visste det. Og du hadde en ånd inni deg, som sa hans ånd, vittner med vår ånd. Et himmelvittnesbyrd opp og ned, vet du, rett opp og rett ned. De hadde en tro som gikk rett opp, og fikk svar rett ned. De hadde ikke en tro som gikk gjennom en pastor, eller gjennom et medlemskort, eller... De hadde en tro som bare gikk rett opp. Og tro, det er definert, det er full visshet.
Det er ikke liksom sånn litt vaklende forsøk på i ny og ned å be et fader vår. Ja, da har de tro, sier Egil Svartdal. Da har de tro. Når de er i ny og ned ber et fader vår, da har de tro. Har intet med Bibelens tro å gjøre. Det har med sånne små nødløsninger som noen ber fader vår, og noen ringer til psykologer. Men den bibelske tro er full visshet om det som håpes, overbevist om ting som ikke ses. Uten tro er det umulig å tekkes Gud. Derfor så må den troen være gitt av Gud, for den kan ingen suge av eget bryst. Så sånn er det, så det er det vi det egentlig dreier oss om, for at ingen skal misforstå det. Så, jeg var inne på det sist, hvordan en sann tro viser seg i livet. Som Jesus sier, vet du, i Johannes 10, når han sier at ingen kan rive dem ut av min hånd. Han sier, jeg gir dem evig liv. De får ikke en prøve, en smake, smaksprøve på hele livet, men jeg gir dem det evige liv. Og de skal aldri evighet fortapes. Ingen kan rive dem ut av min hånd. Så går han rett over til å si, disse som har fått det, så sier han, mine får. De hører min røst, og de følger meg. Så han går rett over og snakker litt og karakteriserer de som da har fått det evige liv. De lever av ordet. Som Peter sa, hvem skulle vi gå til? Det er ikke ett sted som det er mat for oss uten hos deg, for du har det evige livets ord. Det evige livet kom gjennom ordet, opprettholdes ved ordet. Så sånn er det. Sånn er det bare. Pris til Herren. Så sier han at vi er hans verk i Efesbrevet, skapt i Kristus til gode gjerninger, som Gud forla lagt ferdig for at vi skal vandre i dem. Ja. Pris Gud. Men jeg tenkte på det som står i Efesbrevet 3, og der står det da i for troen, det er ikke noe som gjør det likegyldig. Hvis man tenker, jeg hadde en mail i dag fra en broder, en fin broder, men han skriver at hvis utvelgelse er sånn som du forkynner det, Torkil, så er det jo likegyldig hva jeg gjør. Da er det jo likegyldig hva jeg gjør. Da er det jo likegyldig om jeg lever for Jesus eller ikke. Jeg er utvalgt, så havner jeg jo bak portene uansett. Men du kan ikke si at det er likegyldig hva du gjør hvis du gjennom frelsens gave, den gjenfødende under, har fått en natur som det er naturlig å gjøre de tingene for. Som jeg var inne på her sist, eller tidligere var, at ingen kan gjøre noe før du har fått naturen til den som du forventer skal gjøre det. Ingen kan gjøre gjerningen til en hest, eller til en giraff, eller hva skal du si. Alle er født med egenskaper som bare det dyret kan. Og ingen kan gjøre det før du er født som det dyret. Derfor kan du heller ikke begynne å gjøre det nye menneskets gjerninger før du er født som det nye mennesket. Det er ikke sånn at du må gjøre noe for å bli et nytt menneske, men når du er blitt det, så er det naturlig å gjøre det. Det er ikke noen anstrengelse. Da er det en anstrengelse å ikke gjøre det. Det er jo det som er. Da blir det imot naturen å ikke gjøre det. Da gjør du bare det som er med naturen, for du er født inn i guddommelig natur. Der står Peter sier jo det, at vi har fått guddommelig natur, som gjør at vi flyr bort ifra fordervelsen som kommer i verden, som er i verden, som kommer av lysten, og jager etter den naturen, jager etter i troen, sier han, i troen som vi da har fått. Han sier ikke at den jager etter tro. Det sier ikke Peter. Han sier ikke den jager etter tro, legger meg ikke det. Han sier den jager etter noe, men den jager ikke etter tro, for troen kom. Men i troen, sier han, så jager du etter dyd. I dyden jager du etter skjønnsomhet. I skjønnsomheten jager du etter avhold. I avholdet jager du etter tålmod. I tålmodet jager du etter broderkjærlighet. Og i broderkjærligheten jager du etter kjærlighet til alle mennesker. Men troen, den jager du ikke etter. Ingen kan jage etter troen, det er en Guds gave. Men at du er troen kan vokse. Men det er en årsak og virkning som Bibelen er full av. Tilbake til det at troen på Jesus, den gudgitte troen, gjør det ikke likegyldig. Og jeg sa da, notert med Efeserbrev 3, og vers 14-19, så sier han, derfor, altså bøyer jeg mine knær for Faderen. Han sier det to ganger, han begynner i første vers også med det, derfor bøyer jeg mine knær. Jeg er Jesu Kristi fange for eders skyld i hedninger. Derfor bøyer jeg mine knær for Faderen, som er den rette far for alt som kalles barn i himmelen og på jorden. At han etter sin herlighetsrikdom må gi deres styrkes med kraft ved hans ånd i eders innvortes menneske. Hva er det han egentlig sier her? Det han sier at han er den rette far for alt som kalles barn. Og nå er det at han taler om at vi er blitt Guds barn. Og da taler han om at som barn så må vi få naturen til Faderen.
Og vet, hvilket som helst barn må jo vokse i nåde og vokse i kjennskap. Sånn at han sier her, at han, at vi må få den naturen etter hans herlighetsrikdom, må gi oss styrkes med kraft ved hans ånd. Gi oss innvortes menneske, at Kristus må bo ved troen i hans hjerte, så det rotfester og grunnfester i kjærlighet, må være i stand til å fatte med alle de hellige hva bredde og lengde og dybde og høyde det er, og kjenne Kristi kjærlighet som overgår all kunnskap, for at det skal fylles til all Guds fylde. Ser du? Altså, det er noe i den nye fødselen. Du sitter ikke bare lat på en kjerkebenk og tenker at det skal, jeg skal ha, det kommer rekene til meg enten jeg vil eller ei. Han sier, jeg bøyer mine knær for Faderen. Jeg er klar over at jeg er født inn i en guddommelig familie. I den familien har jeg alt hva jeg trenger til liv og Guds frykt. Og i dette underbare livet er det høyder og dybder og lengder og bredder som jeg må kjenne. Og så sier han at Kristi kjærlighet som overgår all kunnskap, sier han, at det kan fylles til all Guds fylde. Så sier han, så det må du strebe deg til døde for å få. Neida, det er bare en lengsel som hører med til naturen. Det er ingen som kan streve seg til å bli et menneske. Ingen som kan streve seg til det. Men når du er et menneske, kan du lengte etter å utnytte alle de mulighetene som ligger i det du er født som. Og så sier han her i det 20. verset, men han som kan gjøre mer enn alt. Men han, sier han, ikke jeg, men han som kan gjøre mer enn alt. Langt ut av det vi ber og forstår, etter den kraft som til seg virksom i oss. Han være æren i menigheten i Kristus Jesus, gjennom alle slekter i alle evigheter. Så her taler han om hele dette her også, med høyder og dybder og lengder og bredder. Det er noe jeg bøyer mine knær, men jeg får det ikke ved egen kraft. Han sier det er han som kan gjøre mer enn alt, langt utover det vi forstår og ber om. Vi skal gå til Titus, det andre kapittelet. Og 11. og 12. verset. Der står han, for Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker. I det den opptukte oss, så er altså alle mennesker, det er oss. Der står ikke det den opptukte alle til å fornekte gudlighet, men den opptukte oss. Så alle mennesker, det er de som han taler om. Hvem er de alle mennesker? At Guds nåde er åpenbart til frelse for alle mennesker. Er det alle mennesker som bor på kloden, og alltid har bodd på kloden, ja, det er jo merkelig, for Gud har ikke engang kommet til dem. 90% av menneskene har aldri opp gjennom årtusene hørt evangeliet, hørt Jesu navnet en gang. Så det kan ikke være åpenbart til frelse, antall å få de utvalgte, som er utvalgt til frelse. Og det er det Paulus begynner sitt brev til Titus med å skrive, legg merke til. Han skriver, Paulus, Guds tjener, og Jesu Kristi apostel, til å føre Guds utvalgte til tro. Guds utvalgte til å kjenne den sannhet som hører til Guds frykt. Så her er det snakk om de utvalgte. Det er de som kalles alle mennesker. Det er alle de utvalgte. Så sier han videre i vers 12. I det den, altså nåden, opptukter oss til å fornekte ugudlighet og de verstlige lyster å leve tuktig eller sindig eller, og rettferdig og gudfryktig i den uværende verden. Altså det er ikke en passiv. Det er ikke en passiv ting. Men han sier denne nåden som vi har fått, den opptukter oss. Der ligger noe i den nåden som opptukter. Hva er det for noe at en nåde kan opptukte? Ja, det er det samme som at kjærligheten tukter. Den far som elsker, han tukter. Hvis det er en kjærlighet uten tukt, så er den kjærligheten ikke ekte. All ekte kjærlighet er tukten i seg. Og derfor er ikke den karismatiske kjærligheten, den er ikke ekte. Det oppdagte jeg i 1969 og skrev om det. At den kjærligheten som bare jatter og glatter og duller og daller med, den er kjekt. Den forkynnelse som ikke har tukten i seg og setter grensene og forteller hvor grensen går, den er kjekt. Den bibelske kjærlighet som er Faderens kjærlighet, Hebreerbrevet 12 sier den sønn som han elsker, den tukter han, og han hudstryker hver sønn han tar seg av. Så det hører med til den kjærligheten. Men det som jeg tenkte på, det er, hvem er det? La oss bare se litt her i kveld på, hvem er det som har denne evige sikkerheten som vi har vært litt inne på her. Hvis du går til Johannes, det 8. kapittel, og 31. og 32. verset. Der står i det 30. verset, da han talte dette, Jesus trodde mange på ham. Mange trodde på ham. Jesus sa da til de jøder som var kommet til tro på ham, dersom dere blir i mitt ord, da er dere i sannhet mine disipler, og dere skal kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. Så her ser du at Jesus sier at det er et kriterie for å være hans virkelige disippel. Da er dere i sannhet.
mine disipler, sier han i slutten av det 31. verset. Og hvem er det som er i sannhet Jesus disipler? Han sier, det er ikke de som kommer og sier, nå tror jeg, men det er de som forblir, dersom dere forblir i mitt ord. Dersom dere kontinuerlig lever i ordet, da er dere mine disipler, og dere skal kontinuerlig, det ligger underforstått i det, dere skal kontinuerlig kjenne sannheten mer og mer, stykkevis, litt nå og litt da. Det sier jo Paulus i 1. Korinther 13, vi kjenner stykkevis, ikke sant? Så dere skal kjenne sannheten, ikke hele sannheten på en gang, men dere skal kjenne den når dere forblir i ordet, og fortsetter å leve i ordet, så skal dere kjenne sannheten, og sannheten skal frigjøre dere. Hva skal sannheten frigjøre oss ifra? Så vi blir sånn halleluja folk med helen i taket og tenna i tapeten. Det er ikke den type frigjørelse som det er snakk om her. Sannheten skal frigjøre dere fra løgnen. Det er jo det det er sånn. Dere skal kjenne sannheten og på den måten bli fri for alle religiøse løgnene. Ikke sant? Så det er det han taler om her. At de som blir i dette kontinuerlig lærer den sannhet som avslører løgnen. Det er de som er kommet til troen. Det er de som er hans disipler. Det er de som har evig sikkerhet. Hvis du går til Johannes 10 og vers 27, så kommer han inn på en annen side ved saken. Og så står det her, han sier, mine får høre på min røst, og jeg kjenner dem, og de følger meg. Så kan du si, hvis det er et får som hevder å være Jesu får, så har det en karakteristikk som Jesus gir utvetydig, mange ganger gir han det. Han sier, de hører min røst. Hva betyr det? Det betyr at de er født med ører, som hører hva ånden sier. Og det kjærlighet. Det sier han jo 7 ganger i Åpenbaringen kapittel 2 og 3. Så sier han, den som har øre, han hører. Ja, men har ikke alle ører. Nei, men fordi om du har de sinnfilene på øret, på hver side av øret. Det er ikke de som gjør at du har ører. Det som han sier, den som har ører, altså den som har et mottagerapparat for Herrens ord. Det er det han taler om her. Han sier, mine får høre min røst, og jeg kjenner dem, og de følger meg. Et veldig sterkt ord. Hvis du går til Johannes 15, så taler han jo der om vintre. Johannes 15, og da sier han i vers 2, hver gren på meg som ikke bærer frukt, den tar han bort. Og hver den som bærer frukt, den renser han for at den skal bære mer frukt. Dere er alt rene på grunn av det ord som jeg har talt til dere. Hvordan er dere rene? Det er jo ikke den legemlige renhet det snakker om at du har vært og du skal bade. Det er jo ikke det som han taler om. Det er jo ikke det at dere er rene ifra synden. Det er jo ikke det han taler om. Han sier, hver gren på meg som bærer frukt, den renser han. Altså den gjør han ren. Han skjærer bort alt som hindrer den å bære frukt. Så sier han, det kommer ved at dere tar imot ordet. Han sier, dere er alt rene på grunn av det ord som jeg har talt. Det er Guds ord sannheter som renser oss så vi kan bære frukt. Og derfor så sier han at hver gren på meg, den bærer frukt. Så hvis det er noen som ikke bærer frukt, ja, så gjelder ikke evig sikkerhet. Evig sikkerhet, det er for de som bærer frukt. Hvis du tar Lukas 3. kapittel, bare lese det som står i Lukas 3. kapittel, og der står det 9. verset. Øksen ligger alt ved roten av trærne, derfor blir hvert tre som ikke bærer frukt hugget ned og kastet på ilden. Ser du? Så han taler om at, så det kan ikke være slike mennesker som ikke bærer frukt, de har ikke noen evig sikkerhet. Han sier hvert tre som ikke bærer frukt, det skal hugges ned. Men han sier hver gren på meg som bærer frukt, den renser han. Og hva er det, så sier han, dere som er mine disipler, dere har jo tatt imot mitt ord, mine får høre min røst, derfor er det jo mine får, dere hører min røst, derfor er dere rene på greinene, på grunn av de ord som jeg har talt til dere. Hvis du tar Romerbrevet 8, det er jo et veldig dramatisk ord, som i det 8. kapittel, når han taler om ånden som vi må ha for å høre Jesus til, og da taler han i det 14. og 15. verset, så sier han, for så mange som drives av Guds ånd, de er Guds barn. Så mange som drives av Guds ånd, de er Guds barn. Dere fikk jo ikke trelldommens ånd, så dere, at dere skulle frykte, men dere fikk barnekårs ånd, hvilket vi roper Abba Fader. Så er det altså en ånd inni oss, som ikke gjør noen ting for Gud av trelldom. Ta ikke, smak ikke, rør ikke, du må ikke, gjør det ikke. Altså moseloven, tavlene rundt ørene, altså pisken,
Loven er blitt vår tuktemester inntil Kristus kom. Så vi er ikke under den. Men han sier vi fikk barnekår og sånn. Vi fikk ikke trelldom sånn, så vi frykter, jeg håper jeg strekker til. Jeg håper jeg blir frelst. Jeg håper Jesus har behag i meg. Håper jeg nå frem til mål en dag. Han sier, jeg fikk ikke den trelldommen sånn, men jeg fikk barnekårets ånd. Som ropa Abba Fader, så kan vi vite at vi har barnekårets ånd, fordi det er et rop inn i vårt indre, som ikke er trellens rop. Hva skal jeg gjøre da? Hva må jeg gjøre? Hva er det minste du forlanger av meg, så at jeg kan slubbe gjennom minste multiplum, eller hva er minste kravet for å komme til himmelen? Men barnet har en helt annen barnekårets ånd, så sier han, at så mange som drives av Guds ånd, de er Guds barn. Det er for dem som jeg taler om med evig sikkerhet. De har fått en ånd som Gud aldri tar ifra dem. Sin nådegave og sitt kall, det angrer Gud, Herren aldri. Hvis du tar 1. Tessalonikerbrevet, så sier han der, det i 1. kapittel og 4. til 10. verset, så sier han, da vi er visse på at dere er utvalgt, brødre, dere som er elsket av Gud. Så hvordan kan vi være viss på at de er elsket av Gud? Så sier han, for vårt evangelium kom ikke til dere bare i ord, men også i kraft og i den hellige ånd og i stor fullvisshet, liksom dere jo vet hvorledes vi var iblant dere for eders skyld, og dere ble etterfølgere av oss og av Herren i det dere tok imot ordet under meget trengsel med glede i den hellige ånd. Nå begynner han altså, Paulus her til Tessalonika, og sier at vi er viss på at dere er utvalgt. For det er en kjærlighet fra Gud som har kommet til dere. Det er en kjærlighet fra Gud, forstår du, som har kommet til dere. Og som gjør at dere tok imot evangeliet. Ikke bare i ord, men i kraft og i den hellige ånd og i stor fullvisshet, og så videre. Og så sier han, der ble etterfølger av oss. Og av Jesus og av Herren, i det tok imot ordene om egen trengsel med glede i den hellige ånd, så det er blitt et forbilde for alle de troende i Makedonia og Akaia, for fra dere har Herrens ord lydt ut, ikke bare i Makedonia og Akaia, men alle steds er deres tro på Gud kommet ut, så vi ikke trenger til å tale til noen om det. For selv forteller de om oss hva inngang vi fikk hos dere, og hvorledes dere ventet dere til Gud fra avgudene for å tjene den levende og sanne Gud, og ventet på hans sønn fra himmelene, som han oppvakte fra de døde, Jesus, han som frir oss fra den kommende vrede. Ser du, dette flotte, lange vers, 6 vers, 7 vers, karakteristikken av hvorfor han vet at de er utvalgt. Det er de som er utvalgt som jeg taler om, det er de som har den evige sikkerhet. Det er de som har den evige sikkerhet. Så det er de som gjennom livet har demonstrert sin åndelige utvelgelse. Hvis vi går til 2. Timoteus 2, og vers 19, så står det et ordet, men Guds faste grunnvoll står og har dette seil. Herren kjenner sine, og hver den som nevner Herrens navn skal avstå fra urettferdighet. Han taler altså om her at, han sier at det er to ting som det beseiler med Herrens faste grunnvoll. Og det er at Herren kjenner sine. Men er det nok å si at ja, Herren kjenner det, Herren vet om det. Det får bli en sak mellom Gud og menneske alene. Han sier her, det har et annet seil også. At hver den som nevner Herrens navn, altså hver den som påkaller seg med Herrens navn, nevner Herrens navn, og går inn under det navnet og kaller seg en kristen, kaller seg frelst, kaller seg en som hører Herren til, han skal avstå fra urettferdighet. Så ikke det bare det Herren kjenner sine, så kan du leve som du vil. Den som Herren kjenner, den avstår fra urettferdighet. Den kan ikke leve i det. Den kjenner det at det som ligger den nærmest, det er å leve i rettferdighet for det enn det guddommelige naturen. Hvis du tar Hebreerbrevet i det 6. kapittel, så taler han om en iver som kjennetegner de som har tatt imot frelsen. Den sanne bibelske frelse. Han sier i det 9. til 12. verset, men om dere elsker det, han taler jo om, vi skal komme tilbake til det begynnelsen av de kapitlet, for det er et av de vanskelige tankekorsene. Men han sier, men om dere elsker det, er vi viss på det som bedre er, og som hører til frelse, enn da vi taler således. For Gud er ikke urettferdig, så han skulle glemme eders verk og den kjærlighet dere har vist mot hans navn, i det dere har tjent og enda tjener de hellige. Ser du det? Dere har tjent og enda tjener de hellige, men vi ønsker at enhver av dere må vise den samme iver
for den fulle visshet i håpet inntil enden, for at det ikke skal bli trege, men etterfølge dem som er tro og tålmod, arve og løftene. Så her sier han at de som da, den kjærlighet som dere har vist imot Kristi navn, det er ikke bare noe på leppene, men dere har vist i praksis, dere har demonstrert at det bor noe i deres hjerte, som er et verk av Gud. For han sier, dere har vist en kjærlighet mot hans navn, i det dere har tjent og enda tjener de hellige. Så hvis man har en kjærlighet til Jesus, så er den kjærligheten, den er ikke bare sånn, ja, jeg elsker Jesus, jeg. Jeg er så glad i Jesus, jeg. Ja, men er du ikke glad i vennen i menigheten? Jeg konsentrerer meg mest om å være glad i Jesus. Altså, han er jo langt der oppe. Men du husker da han spurte Peter 3 ganger, Johannes 21, Peter, elsker du meg? Ja, ja da, ja du vet. Peter ble nærmest fornærmet og såret over at han tredje gang spurte. Så sier han, du vet alt, du vet jeg har det kjær. Og hver gang så sier Jesus, hvis det er sånn at du elsker meg, så har ikke jeg først rekke bruk for den kjærligheten, men omsett den på fårene. Elsk. Han sier, før fårene, vokt lammene. Så hvis du elsker meg, så må du vise den kjærligheten imot vennene i menigheten. Og jeg har sagt det før, det ville være merkelig om du hadde en kjæreste eller en ektefelle, og du kommer hjem og kysser og klapper på kinnet, og elsker bare hodet, men tramper på tærne, og sparker velkommen i magen, så vil den andre si, elsker du bare hodet? Og sånn er det noen som bare elsker Kristus, men alle lemmene tramper de på og slår de. Så det må jo ikke være sånn, det må jo være slik at kjærligheten, den går på, den demonstreres ved det som vi leser her, det er den, og det er det som Paulus skriver her, at for, men om dere elsker det, er vi viss på det som bedre er. Han sier ikke at jeg håper på det, men han sier jeg er viss på det. Jeg er viss på at dere har fått oppleve en kjærlighet i Gud, som gjør at dere elsker og demonstrerer deres kjærlighet mot vennene. Det er han viss på. Hvis du går til Hebreerbrevet 9. kapittel, så sier han i det 28. verset, en annen karakteristikk av de som er utvalgt, og de som er frelst med en Bibels frelse, da sier han, således skal også Kristus, etter å være offret en gang, få bort av mange synder, annen gang åpenbare seg uten synd, til frelse for dem som venter på ham. Så den evige sikkerheten, den evige frelse, den er forbundet med et folk som venter på ham. Og det kjenner vel du at du venter på ham? At det er en lengsel i ditt hjerte? At jeg ønsker å være der hvor Jesus er? Ikke sant? Og det er det som kjennetegner dem. Så sier han her i 2. Johannes, om å elske de som er av sannheten. Han sier den eldste, ja, til den utvalgte fru og hennes barn, som jeg elsker i sannhet, og ikke bare jeg, men også alle som har lært sannheten å kjenne. Hva betyr det? Den utvalgte fru, det er jo menigheten, vi har jo vært inne på det i bibeltimer før, og hennes barn, som jeg elsker i sannhet, og ikke bare jeg, men også alle som har lært sannheten å kjenne. Så her ser du at har man lært sannheten å kjenne, så elsker man de som er av sannheten, og man elsker menigheten. Hvis du tar 1. Johannes 3:3, så sier han om det håpet at vi skal se han som han er i det andre verset, ikke sant? At vi venter på hans komme. Så sier han, og den som har, vær den som har dette håp til ham, han renser seg selv, like som han er ren. Hva betyr det? Det betyr at vær den uten unntak, som har evig sikkerhet, som er frelst med en Bibels frelse. Vær den som har det håp til ham, at vi skal se han som han er, når han åpenbares. Han renser seg, han lever i renselsen. Han vil bli så ren som Jesus, han renser seg selv, liksom han er ren. For han sier, vær den som har det håp til ham, han renser seg selv, liksom han er ren. Jeg har hørt en predikant som la det ut på en annen måte, han renser seg, men han er ren. Han er ren, men han renser seg, og det er en sannhet det også. At du er ren, dere er rene, allikevel så lever vi i renselsen. Det er som en stein som ligger på bånden av elva, den lever i renselsen. Den trenger ikke ut og renses av og til, men den lever i renselsen, den ligger der på bånden, og vannet flyter over hele tiden. Og sånn er det at han sier, han renser seg liksom han er ren, han lever i renselsen. Men det er ikke bare det mennes er, for hver den som har dette opp til ham, hvem er ham? Det er Jesus. Han renser seg selv liksom han
er en, liksom Jesus er en. Så det er jo det som ligger i ordet. Hvis du tar 1. Johannes 3 og vers 14 da, så sier en annen ting. Vi vet at vi er gått over fra døden til livet, fordi vi elsker brødrene. Den som ikke elsker blir i døden. Ja, vi elsker brødrene. Så kan vi prøve oss selv på det. Så det er blitt så mange rare brødre at man lurer på hvem er det man skal elske av dem. Er det alt som kaller seg en bror? Der står vi skal trekke oss tilbake fra enhver bror som kaller seg en bror og som er en avgudsdyrker og så videre. Så det er ikke alle som kalles brødre som kaller seg selv en bror. Men det er de som er en bror i sannhet. Og han sier, og du vet når du går til Bibelen, det er for Apostlens gjerninger, så står det drop til Jerusalem for å legge dette frem for brødrene. Det var noen som ble kalt brødre i den første tiden, det var apostlene. Apostlene bar navnet brødrene i mange sammenhenger. Så vi er gått over fra døden til livet, fordi vi elsker brødrene. Det betyr at vi elsker apostelbrødrene. Vi elsker de som har brakt sannheten. Elsker man ikke deres budskap, så er man altså ikke gått over fra døden til livet. Jeg bare tenkte på i Lukas også, i Lukas det tredje kapittel. Hvem er det som ikke har evig sikkerhet? Jeg fryder meg over sannheten om evig sikkerhet, og jeg nyter tanken på det hver dag, at jeg er sikker for tid og evighet. Og jeg kjenner at om alle disse tingene som jeg har nå nevnt, så kjenner jeg, som Jesus sa, det som det blir i mitt ord. Jeg blir i ordet, jeg ønsker å være i ordet, jeg elsker ordet. Jeg rammer det meg aldri, følger jeg det alltid? Nei, men jeg ønsker å være i det likevel. Selv om det rammer meg, så ønsker jeg å være i det. Ja, mine får høre min røst. Jeg elsker å høre Jesu røst. Jeg lyder jeg alltid røsten? Nei, dessverre så kan det vel være tider man ikke lyder, men jeg elsker røsten allikevel. Jeg vil ikke se noe, for du bare tider stille, så får du gidder ikke høre noe mer på det. For jeg orker ikke følge det. Jeg vil si at selv om jeg ikke alltid til alle tider kan følge alt, så elsker jeg røsten. Og sånn vel med et barn også, selv om far og mor har tuktet dem, så elsker de allikevel. De vil ikke si, nå må du aldri snakke noe mer til meg. Om ikke det er sånn. Og så bærer man frukt, som han sier, og man er drevet av ånden. Til tider kan det være sånn at det kunne vært mer. Men likevel så kjenner jeg det som er drivkraften i livet. Det er den ånd og den frelse som han har gitt meg. Det er ordet og ånden og ledelsen av Gud. Og så er det det som vi snakker om, iver og demonstrerer evangeliet i sitt eget liv, og elsker de som er av sannheten og lever i renselsen, og elsker apostlene. Man kjenner jo det. Men så er det altså noen i Lukas 3 og vers 7 som han taler om der. Så sier han, han sa da til folket som dro ut for å døpes av ham, ormyngel, hvem lærte dere å fly for den kommende vrede? Bær derfor frukter som er omvendelsen verdig, og gi dere ikke til å si ved dere selv, vi har Abraham til far. For jeg sier dere at Gud kan oppvekke Abraham, barn av disse steinene, øksen ligger alt ved roten av tre. Trærne hver, derfor blir hver tre som ikke bare god frukt hugget ned og kast på ilden. Og folket spurte ham, hva skal vi da gjøre? Han svarte, den som har to kjorter skal dele med den som ingen har, den som har mat skal gjøre likså. Men også tollerne kom for å døpe, så de sa til ham, mester, hva skal vi gjøre? Han sa til dem, krev ikke mer enn hva det er dere foreskrevet, men også krigsfolkene spurte ham, sa, hva skal vi gjøre? Han sa til dem, press ikke penger ut av noen, ved vold eller ved svik, men la dere nøye med deres lønn. Her ser du, at det var noen mennesker som kom for å bli døpt, de ville liksom har Gud frykt i et sinn, men fornekt en skraft. De ville gjerne bli døpt og være med i det gode selskapet. Det var massevis, det var jo faktisk flere som ble døpt enn de som ikke ble døpt. Skarer og mengder kom ut for å bli døpt av Johannes, så ville de også være med. Men de ville ikke ha noen omvendelse. De ville ned i vannet, men det første Johannes sa, omvend dere. Og når han da så disse menneskene kom, spesielt de her med prestekjolene, kom nedover mot Jordan, så skriker han før de er nådd frem, ormyngel, hvem lærte dere å fly fra den kommende vrede? Han taler til dem i sånt, og kjente hykleriets ånd på langt hold. Og sånn er det mange som kan både bli døpt i Jesu navn og tale i tunge og alt mulig, men de har altså ikke et hjerte som er rett for Gud. Hvis du går til apostlenes gjerninger, er det 26. kapitlet. Vi ønsker ikke å ha noen forkynnelse, i hvert fall ønsker ikke jeg det. En forkynnelse som går ut på at frelst og kan leve som du vil, det er ikke sånn det. Apostlenes gjerninger 26, vers 20, der er vi, der hvor det står,
Han taler til kong Agrippa. Så taler han Paulus om sin forkynnelse. Men både for dem i Damaskus først, og for Jerusalem, og i hele Judea land, og for hedningene, forkynte jeg at de skulle omvende seg og komme tilbake til Gud og gjøre gjerninger som er omvendelsen verdig. Ser du det? Paulus var ikke noen lettvint forkynner som bare kom frem og gjenta synderens bønn etter meg. Det her papegøyebønnene som de ber i Visjon Norge og så videre og så videre. Det er ikke sånn det skal være. Det er ikke sånn det er. Det er ikke sånn det er. Han sier, omvend dere og kom tilbake til Gud. Gjør gjerninger som er omvendelsen verdig. Så taler han i Johannes, det sjette kapittel, 6 og vers 60, Johannes 6 og vers 60. Der står det, mange av hans disipler sa nu, da de hørte det, dette er en hård tale, hvem kan tåle den? Men da Jesus viste med seg selv at hans disipler knurret over dette, sa han til dem, volder dette dere anstøt? Altså, er dette noe til å ta anstøt? Enn da han og da får se menneskesønn far opp til hvor han kom fra. Og han var før. Det er ånden som gjør levende. Kjødet gagner intet. De ord som jeg har talt til dere er ånd og liv. Men det er noen av dere som ikke tror, for Jesus visste fra først da hvem det var som ikke trodde, og hvem det var som skulle forråde ham. Ser du? Så sier han, og han sa til dem, det var derfor jeg sa til dere at ingen kan komme til meg uten at jeg gitt ham av faderen. Derfor dro mange av hans disipler seg tilbake og gikk ikke lenger omkring med ham. Ser du den fine forkynnelsen som Jesus kom her, som sorterte menigheten ut til det satt bare 12 mann igjen? For en mot å forkynne. Da han just fylt opp magen deres med fisk og brød. Og de er så trinne og runde om etter. Og de hører på forkynnelsen, og de tenker, han der er en fin predikant. Han slipper vi å jobbe, det er bare å komme en liten nistepakke, så er det nok til tusenvis. Altså, en deilig forkynnelse, ikke sant? Begynnelse på herlighetsteologi. Og så er det at han begynner å stramme inn i forkynnelsen. Og da står det at mange dro seg tilbake og gikk ikke lenger omkring sammen når han begynte å forkynne at ingen kan komme til meg uten at jeg gitt ham av faderen. Da kjente de meg at dette er ikke noe indre verk av Gud i oss. Det er bare en ren, kald, kynisk beregning på hva som lønner seg og hva som er fordel for oss og hva som kan gi litt smakefulle måltider og opplevelser og helbredelser. Så når han begynner å stramme inn, at det nytter ikke bare å si det her og se på møtene, men han sier, våre fedre, sa han, de åt mannen av jørken og døde. Og det kommer også fra himmelen. Men de døde ligger fullt. Så jeg kan så si, det etter fisk og brød, og vite at dette kommer fra himmelen. Dette er ikke noen mennesker som har gjort. Allikevel så vil dere dø. Det er ikke fisk og brød, og det er ikke mannen fra himmelen som gir deg liv. Men det er mitt ord. Ja, det er mitt ord. Og det er det som det står at, da mannen kom, jeg har talt om det for mange år siden, det ordet, at Gud sa til Moses, jeg vil sende mannen, For å prøve dem, for å vise dem at mennesket lever ikke av brød alene, men av hvert ord som Gud har Guds munn. At han ville føre dem inn i en troes innstilling. For alle som åt mannen i ørkenen, de døde som fluer alle sammen. Og det er det han skriver her. Så det er en test på troen, som han sier her, at de har liksom vært med på en troes måltid, de har vært med på en troes vandring, de har vært med på møter og hørt forkynnelse. Men når han begynner å fortelle dem hva dette egentlig går ut på, så viser det seg at de trekker seg bort, for han sier at det er ånden som gjør levende, og den ånden har ikke dere, derfor er ikke mitt budskap levende for dere, for ingen kan komme uten at faderen drager på ham, uten at det er gitt ham av faderen. Det er veldig, veldig alvorlig ting, egentlig, om man tenker på det. Så jeg tenkte på det med Bibelen, som jeg nevnte her til å begynne med, at det er sannhetens ord det som vi forkynner. Det er sannhetens ord det som vi forkynner. Så jeg må si, det er noen vers som er problematiske, det har vi vært inne på før. Noen av disse versene er problematiske, som vi finner i Bibelen, som kan tilsynelatende sparke beina under de flere hundre skriftsteder som vi nå har vært inne på. Men det er klart at Salme 119 sier jo det at summen av ditt ord er sannhet. Summen av ditt ord er sannhet. Så når vi nå har sett gjennom hundrevis av skriftsteder at Gud har utvalgt noe til å være sikkert og fast og urokkelig, vi er gjenfødt ved uforgjengelig sed. Ja, men den kan vel få gå. Den er uforgjengelig, den lever og blir. Forstår du? Når vi har da sett dette her, så
så kan du si at at frelsen er 100% av Gud, at frelsen hører Herren til, at den er, går hånd i hånd med den evige utvelgelse. Det er ikke noen frelse utenom utvelgelse. Det er ingen frelse, sann Bibels frelse, på utsiden av utvelgelse. Det er ikke slik at noen er utvalgt og andre finner på oss selv. Det er alle som blir frelst er utvalgt fra evighet. Og så kan man begynne å lure på, har Gud utvalgt noe feil? Noe som han er feilberegnte? Han skrev inn et navn som han hadde ikke trodd det skulle gå sånn. Så det måtte han stryke ut igjen. Det er ikke sånn Gud, han er allvitende og allmektig. Og det han har bestemt seg for, det gjør han. Han sier, mitt råd skal fullbyrdes. Det jeg vil, det gjør jeg. Ingen, han sa, jeg mistet ikke en av dem. Han sa, jeg valgte ut 12 apostler. De står for de største fristelser og farer. Han sier, jeg mistet ikke en av dem. Han sier, alle de som du har gitt meg, de kommer til meg. Og de som kommer til meg, de vil gjelde ingenlunde støte bort. Det er garantien i utvelgelse, forstår du. Men så er det to måter å... Jeg vet ikke om du hørte om eisegetis. Altså, det er to måter. Det er eksegetis og eisegetis. Altså, de som tolker Bibelen, de tolker Bibelen eisegetisk ved å legge inn noe i ordet. De tolker Bibelen ved å legge inn tanker som ikke står i Bibelen, som er filosofiske tanker, for eksempel, som du legger inn som en slags katalysator på en måte for å få frem den meningen som de ønsker skal komme frem. For eksempel når det står at han ble døpt med hele sitt hus. Ja, hvordan skal jeg få til å bli barnedåpt der? Jo, for det, i den tida så var det ingen hele hus som ikke hadde barn. Så når de ble døpt med hele sitt hus, så er det klart det måtte være barn. Og da altså, han var en eisegetis, man legger inn en tanke som ikke står i Bibelen. Tanken er fremmed for Bibelen, men man legger den inn fordi man faller, det faller så naturlig for de menneskene, at da må det vel være sånn. Ja. Så har du eksegetisk, altså, det betyr altså at du tolker Bibelen ut ifra den ordlyd som Bibelen selv har, tolker rett ut ifra skriften. Du legger ingenting inn, men alt hva du får ut av en skriftsted, det henter du fra ditt skriftsted selv. Og det er sånn som Bibelen må behandles. Men nå er det klart at alle sannheter, sånn er det også med dåp i Jesu navn, til så kan jeg sette at noen forkynner det på en feil måte. Og at noen forkynner også åndsdåp på en feil måte, som er da med å ødelegge for det ekte forkynnelse. Og så skal jeg si det, altså det å bli døpt i Jesu navn, det er ikke en teknisk ting. Det er klart at når du døper, så er det teknisk å gå ut i vann, teknisk å bli dukket under og bli tatt opp igjen, teknisk å si at jeg døper deg i Jesu Kristi navn, eller her i Jesu navn, det er teknisk nok. Men det er jo ikke det som er selve dåpen. Det er jo at du blir forenet med ham. At du i ånden går inn i det. At ditt hjerte er overgitt til Herren. Ellers så blir det jo bare å gå ned i vannet som en tørrsynder og stå opp som en bløt. Det blir jo ingen forandring på noe som helst. Det blir jo ikke noen forandring. Så når man liksom i enkelte menigheter som vi har vært borte i, har dette med dåpen i Jesu navn, og at du må ta ditt tunge, som et kriterie for at du skal bli medlem, da blir det liksom så teknisk for meg. Da blir det noe som, jeg må jo igjennom den seremonien. Og da blir det på en måte press, at for å bli med i en menighet, så må du gjøre det. Sånn hadde vi jo, vi har jo ikke sånn i Nardus. I hvert fall så har ikke jeg det sånn. I Nardus ønsker jeg at alle skulle føle seg hjemme, som av hele sitt hjerte vil følge Jesus. Om de har kommet så langt eller så langt, om de enda skulle lure på om det ikke var riktig å døpe barn, så la de være blant oss. Og når de da sitter der og hører forkynnelsen, og følger Guds kraft og Guds ånd i møtene, så vil ånden bringe allting på plass. Men vi kan ikke ha sånn at ja, når det kommer til det punktet, så kan du bli med i menigheten. Liksom det bakvendte ved det ser vi jo for eksempel i pinsemenighetene. Hvorfor å få medlemskort i pinsemenigheten i Philadelphia, eller hva det nå heter, for å få medlemskort, så å bli en bror og en medlem av menigheten, så må du døpes. Du må bli døpt. Du kommer ikke inn i menigheten under å være døpt. Men så har de fellesmøte. Og da er plutselig alle de andre også brødre, som er i andre fiskebåter, og som er på vei til samme himmel, men de er ikke døpt. Men de hører Herren til, og de er barn av den levende Gud, men de er ikke så mye barn av Gud at de kan være med i vår søskenflokk. Ja, hvis de da møter opp på et møte,
på neste gang som det er menighetsmøte i pinsemenigheten, så sier de, ja, jeg var på fellesmøten, og der stod du der og sa at jeg er så glad for vi kan være sammen med våre andre brødre, brødre som hører Jesus til, brødre som er herlig frelste i de andre menighetene. Og nå vil jeg gjerne være med på familiemøte her i Philadelphia, menighetsmøte. Nei, det kan du ikke. For så mye bror er du ikke at du kan være med på menighetsmøte. Vi kan ikke ha det sånn. Det er jo så bare, det er jo så menneskelig måte å tenke på. Så det kan ikke være sånn. Så de hopper over så mange ting som, nå tar det ikke Bibelen om medlemskap med medlemskort og sånt, det er bare noe, det er bare noe de har fått fra fagforeningene, LO og andre ting, det har de sånn. Men altså, de tar den letteste veien, vet du. De hopper over omvendelse, og så legger de vekt på bekjennelse. Bekjenner du deg som en kristen? Ja, hvis du bekjenner deg som en kristen, så er du en kristen. Hør nå her, kjære bror og søster, ingen, absolutt ingen er en kristen for når du bekjenner seg som en kristen. Du må være en kristen. Du må ha en opplevelse av å være det, må du ikke det? Du kan ikke bare si, jeg er en kristen. Så hvis du møter en på gata som sier, jeg er en kristen, ja, men da er du en kristen. Du kan jo trene opp en papegøye til å si, jeg er en kristen. Men ikke noen kristne for det. Altså, en kristen, det må være noe innenifra. Det må være noe i ditt indre menneske. Og det er så mange mennesker som hopper over sånne vesentlige ting som, for eksempel Johannes 8, vers 47. Der står der, Jesus sier, men jeg sier sannhet, hvorfor tror dere meg da ikke? Den som er av Gud, hører Guds ord. Derfor hører dere ikke, fordi dere ikke er av Gud. Ja? Altså, hele Norge er jo fullt av folk som kaller seg kristen. Fordi de har vært på en festival, eller fordi de har vært i et av disse her møtene, eller sett noen ganger på Visjon Norge, eller et eller annet sånt, så er de en kristen. Fordi de har stått foran og repetert synderens bønn, så er de en kristen. Det er ingenting av det som gjør et menneske til en kristen. Det er ingen predikant som kan utvelge noen til å bli en kristen. Ingen av dem kan lære noen å si noen ord, og etter du har sagt de ord og sagt den bønnen, så er du en kristen. Han sier, jeg vil ikke ha sånn tilbud, jeg vil ha sånn tilbud som tilber meg i ånd og i sannhet. For Gud er en ånd, sier han. Gud er en ånd. Du kan ikke bare lære i regler, og så videre. Men det er disse her predikantene, jeg skrev en liten artikkel her om ettermøter, der har lest noen har lest den. Og disse predikantene som legger inn på disse ettermøtene, psykologisk opplagte ettermøter, hvor du da får frem en hel flokk mennesker, som såkalt er blitt kristen, og innbilt dem til det. Men Jesus sier her, den som er av Gud, hører Guds ord. Ja, men det vil de ikke ha. Det vil de ikke ha. Det var derfor man kunne ikke være forkynner lenger i disse menighetene. For de vil ikke ha Guds ord. Nei, nei, nei. På vekkelsesmøtene skulle Guds ord få mindre og mindre og mindre plass, og underholdning mer og mer og mer plass. Han sier at dere er ikke av Gud. Den som er av Gud, hører Guds ord, derfor fordi dere ikke hører, så er dere ikke av Gud. Jeg snakker om evig sikkerhet for de som hører Guds ord og som er av Gud og som tar imot ordet mine for å høre min røst, og de følger meg. Altså, vi er nødt til å ha en skarp, klar, radikal forkynnelse som skjer rundt i veien og tegner retningslinjen nøyaktig sånn som det er. Vi må tilbake til det som står i Apostlenes gjerninger. Det er det som må være mønster for oss. Og den forkynnelse som de hadde, ut fra den forkynnelse av frelsen, den radikale, de har gått over fra døden til liv, fra Satans makt til Gud. Ikke et bein på hver side, jangler og vangler, men det var en klar tilkjennegivelse av et helt nytt liv. En ny fødsel med et ny natur, alt dette her. De menneskene der, de er i Bibelen garantert evig sikkerhet. Men ikke alt det som er i dag, som kaller seg kristne. Så jeg tenkte jeg skulle komme inn på noen av de ordene som er vanskelig i den sammenheng, men tiden er gått fra oss, og vi får ta de neste gang. Vi skal ikke ta noe flere ord nå om evig sikkerhet, men vi skal runde av med å forklare noen av disse skriftstedene som kan være vanskelig å forstå. Thank you.
Det som jeg alltid liker å tale om, det er Guds allmakt og Guds suverene vilje. Vår avmakt og sånn er ikke så mye å preke om. Hvis vi har noe makt, så har vi den utelukkende i Guds makt. Vi har ingenting i oss selv. Og Luther sier det, det er et av hans store verk. Det som heter The Bondage of the Will, viljens bundethet. Da hyller han Guds suverenitet og allmakt. Og på det området så må jeg si at jeg er enig med han. Når det gjelder det som han sier og uttrykker på den måten, at inget menneske kan ved egen kraft og egen vilje komme til Gud. Det er kun de som han sier, ingen kan komme til meg uten Faderen drager på ham. Det er kun når han virker og ville. Ellers er det som Rombrevet sier, vi er alle avveket, alle tilhope. Ikke en som søker Gud. Der står det, ikke en som søker Gud. Det er så stor søkning blant folk, sier de. Det finnes ikke ifølge Bibelen. Men Gud kan legge inn i mennesket noe som gjør at mennesket begynner å søke Gud. Gud virker og ville i mennesket. Og da blir det en lengsel etter Gud. Hvis Gud gjør nåde, så vil jeg i sommerstevne, siden vi har mennesker fra her og der da, så vil jeg tale om rekkevidden av Golgata-verket. Golgatas rekkevidde. Er det slik at det var bare et forsøk på å frelse noen? Eller var det et fullbrakt evig plan med sikte på å frelse de mennesker som han så og forutså og skrev inn i livets bok? Er det slik at Golgata-kraften, verket, har en begrenset virkning for noen, at det kan virke i noen uker, noen måneder, noen år, og så slutter virkningen av det? Eller er det på en annen måte? Det kan vi ta opp. Nå har vi vært inne på hundrevis av skriftsteder som viser dette med evig sikkerhet, og jeg har også et par ganger nå vist frem til hvem som har denne evig sikkerheten. Når det er reises tvil om evig sikkerhet i vår tid, så har det sterkt forbundet med at det er en falsk frelsesforkynnelse. Og denne frelsesforkynnelsen fører frem til en såkalt frelse, en slags omvendelse, en slags frelse, en slags medlemskap i de religiøse sirklene, som ikke er i overensstemmelse med den bibelske frelse, og den er det ingen sikkerhet i. Det er ikke den man snakker om. Vi snakker jo om den frelse som Bibelen taler om. Det er den som gir evig sikkerhet. Det er den som er forbundet med å bli hans ord. Han sier, dersom den som er min disippel, den som blir i mitt ord, sier han. Han er i sannhet min disippel. Og han sier at mine får høre min røst. De elsker røsten, de har et øre som har mottagelighet for sannheten. Ikke alle hører det, men den som har hører hva ånden sier til menighetene, det er mine får. Han sier at de som er mine får, de bærer megen frukt, de bærer god frukt. Han sier at så mange er mine barn, det er de som er drevet av ånden. Vi har vært inne på alle disse tingene her, og de som har demonstrert, som 1. Tessalonikerne beskriver, demonstrert åndens liv, om disse, sier Paulus, at de er fullvis på at de hører Herren til. Så er det mange andre ting, de som venter på Jesus, han sier til de som er født av Gud, de venter på Jesus. De har et håp og en lengsel, og han sier til de som er født av Gud, de elsker sannheten. Så det er mange sånne ting som vi har vært inne på, som viser og hvem som hører Herren til, og hvem som ikke hører han til. Så har vi dette at det er noen ord som da tilsyneladende i første øyekast kan virke som at de taler om at det ikke er så sikkert, men at det går an å falle bort ifra frelsen. At du har bare fått det evige liv på en slags prøve, en slags vareprøve som du ikke likte, og så spytter du ut igjen. Det er ikke sånn det er. Jesus sier, jeg gir dem evig liv, og de som jeg gir evig liv, sier han, de skal aldri evighet fortapes. Ingen kan rive dem ut av min hånd. Min fader, som er sterkere enn alle, ingen kan rive dem ut av min faders hånd. Han taler med stor sikkerhet om det evige liv. Det har vi vært inne på i mange skriftsteder, og vi skal bare se på noen av de som kan tale om ting som kan synes å dra dette i tvil. I Matteus 7, i bergprekenen, så taler Jesus om, vi skal ikke komme inn så veldig sterkt på alle disse tingene, for vi har vært inne på det, og jeg taler om mange av disse skriftstedene, tror jeg i hvert fall, at jeg er inne på i den kassettserien på 7-8 timer som heter Frelsen hører Herren til. Men i Matteus 7 har vi bergprekenen, og da sier han i det 21. verset, ikke hver som sier til meg Herre, Herre, skal komme inn i himmels rike, men den som gjør min himmelske faders vilje.
så er det at han knytter det opp til at han sier mange skal komme på hin dag og si, Herre, Herre, har vi ikke talt profetisk ved ditt navn, utrevet onde ånder ved ditt navn, gjort mange kraftige gjerninger ved ditt navn? Og da skal jeg si, vitne for dem, jeg har aldri kjent dere, vik bort fra meg, dere som gjorde urett. Så går han videre og taler om de som bygger på klippegrunn og de som bygger på sandgrunn. Men det som han sier her, det er altså, jeg har aldri kjent dere. Det uttrykket kjent, det er jo ikke kjent i den forbindelse at Gud skulle ha noen huller i sin viten. For han er allvitende, han er allestedsnærværende, han vet alt. Så det er ingenting, det sier Peter i Johannes 21. Herre, du vet alt, sier han. Du vet at jeg har det ikke. Han sier, Herre, du vet alt. Så det at Gud vet alt, det vitner Bibelen på kryss og tvers om. Så det er ikke noen huller i hans viten når han sier, jeg har aldri kjent dere. Men det arameiske ord som er brukt her for kjent, det er vedkjent. Jeg har aldri vedkjent med dere. Dere har aldri vært av dem som er forutvalgt til frelsen. For det er de vi leser i Rombrevet 8, de han forutkjente, de har han forutbestemt til å bli likedan med hans sønnsbilde. Det betyr ikke de som han forutkjente, og så kjente han noen, ikke andre, men de han vedkjente seg, de som han uttok til å være sine, som var hans venner, de som han kjente ifra evighet av til frelse. Det er det dreier seg om. Det har vi vært inne på før. Så det er det som dette skriftstedet dreier seg om, når han taler om, jeg har aldri kjent dere. Vik bort fra meg dere som gjorde urett. Ja, er det så urett å tale profetisk? Er det urett å dreve ut onde ånder? Er det urett å gjøre kraftige gjerninger? Ingenting, det er urett, men det er settingen i det som er urett. For det står ingenting her om at vi har døpt mennesker i ditt navn, vi har dannet bibelske menigheter, vi har forkynt helliggjørelse. De bare forkynner her hva de har gjort, akkurat det karismatikerne gjør, det er å profetere og drive ut onde ånder og gjøre kraftige gjerninger. De har ikke noe av de andre tingene med seg i sitt repertoar. Og da sier han, jeg har aldri vedkjent med dere, vik fra meg dere som gjorde urett. Så kan det altså være urett å helbrede syke, urett å drive ut onde ånder, urett å tale profetisk, hvis ikke de tingene kommer i en rett sammenheng. Og det er jo det som vi preker imot og er vitne til i denne tida. La oss gå til Matteus det 8. kapittel. I det 8. kapittelet så taler han i det 11. og 12. verset. Så sier han, men jeg sier dere at mange skal komme fra øst og vest og sitte bords med Abraham og Isak og Jakob i himmels rike. Det ordet der som han sier, mange skal komme, det taler om evig sikkerhet. Det er du sikkert klar over hvis du bare tenker litt over det. Han sier ikke muligens kommer det noen fra øst og vest og nord og syd, men jeg vet ikke, det vil jo fremtiden vise. Men han sier mange skal komme. Og hvem er det som skal komme? Det er de som han har garantert en evig sikkerhet ved utvelgelsen. Så sier han videre, men rikets barn skal kastes ut i mørket utenfor. Der skal være gråt og tenners knitsel. Er det så noen som liksom skal komme frem til himmelporten og Sankt Peter eller hvem som står der skal bare avvise dem og kaste dem på huet ut i gråt og tenners knitsel i mørket utenfor? Det er ikke troens barn han taler om. Det er rikets barn som er Israel han taler om. Det er jo ikke de som er kommet til tro, at plutselig så kommer de på huet av himmelen, for de slapp ikke gjennom det siste nåløyet. Rikets barn, det er Israel, som har forkastet Jesus. Og det sier han jo tidligere, enda så sier han jo det, vet du, at riket skal tas fra dere og gis til et folk som bærer dets frukter, og til det øverste religiøse lederskapet blant dem, som var sanhedrinene, fariserne, saduserne og sanhedrinene, så sier han at tolder og horer kommer før inn i Guds rike enn dere. Så han taler til Israel i denne sammenhengen her. Hvis du går til Matteus 25, så er vi straks inne i beretningen om de 10 jomfruene. Og det har vi jo prekt om i mange relasjoner. Men til de 5, du vet, jeg har det fra vers 1. Og da taler han om en endetid. Han taler ikke om at dette er en situasjon til alle tider, men han taler i Matteus 24 om endetiden. Du vet, han svarer på 3 spørsmål som har med endetiden å gjøre. Og da er det han går videre, og så taler han i det 25. kapitlet. Jesu tale hadde ingen kapittel. Han sier ikke plutselig midt i talen og går over i et nytt kapittel. Det er jo bare teologen som har delt inn Bibelen for at den skal bli mulig å finne frem i. Så det sier han, da sier han rett ut, da skal himmelens rike være og ligne med 10 jomfruer. Da går altså rett inn i endetiden, at det er en endetidsberetning. Og da er det at han taler om
Sånn sett så kan jo dette gjelde troende til alle tider selvsagt, men han går rett inn og taler om en endetidssituasjon, se brudgommen kommer. Det er noe som på en spesiell måte gjør seg gjeldende altså i endetiden. Så sier han i det 12. verset, «Sannelig sier dere til de fem dårlige jomfruene, jeg kjenner dere ikke. Jeg kjenner dere ikke.» Nå er det mange ting som man kan si om det, og ganske visst så har denne beretningen en relasjon til jødenes forhold til Jesus. Men la meg si en ting om de fem dårlige jomfruene. Det umiddelbare som de tenker, det første de tenker på når de våkner opp, dere har hørt at jeg har talt om de tre gruppene som er i endetiden. Det er de fem dårlige og de fem kloke, og den gruppen som er hverken blant de fem dårlige eller fem kloke, men som er våken nok til å kjenne tidene, og som roper, se brudgommen kommer, gå ham i møte. Det kan ikke være et folk som står og roper når anskriget lyder og basunen lyder på skyen. Da er det for sent å begynne å rope noe som helst. Det må være folk som roper, se i skriften, han kommer snart. Se i Bibelen. Det er folk som er profetisk våkne i endetiden. Det er Jesu våkne menighet, som jeg og vi ønsker å være en del av. Så har du da de fem kloke som sovna med olje. Det har vi preka om. Og dere vet at Gud viste meg et syn for mange år siden. Et av de få synene som jeg har hatt. Da viste Gud meg dette ropet i endetiden, som harmonerer med det karismatiske, at de dårlige roper til de kloke, at vi er tomme, vi har ingenting, og dere er fulle. Men hvis dere er villige til å senke oljenivået ned på det halve, altså helle ut av deres olje, så skal vi ta imot slik at vi møtes på halvveien. Gi oss av eders olje, så skal vi skal være villige til å gå inn i et kompromiss, at hvis dere er villige til å gå ned til halvt oljenivå og senke noe av det dere holder på med, så skal vi være villige til å gå på halvt oljenivå. Og der har det egentlig en karismatisk vekkelse. Det er sånn de gjorde, vi senker det ned for å møte dere på halvveien. Da er det at de kloke svarer at nei, nei, sier de. Det vil vi ikke. Så sier de andre, men da har ikke dere kjærlighet. Hvis dere hadde hatt kjærlighet, så hadde dere vært villige til å gjøre det som vi foreslår. Da hadde dere villige til å strekke broderhand til oss og møte oss sånn som vi foreslår. Så dere har ikke kjærlighet. Da sier de kloke, jo vi har kjærlighet, men vi har kjærlighet på en annen måte. Vår kjærlighet vil være en forkynnelse. Gå til kjøpmenn og kjøp. Vår kjærlighet kommer frem i en forkynnelse. Gå veien og betal prisen. Gå til kjøpmennene og betal. Dere vil ha det for ingenting, og vi skal altså gi avkall på det som vi har fått gjennom kamp og strid og bønn og innvielse og lesing av Guds ord. Det skal vi gi avkall på. Så skal vi møtes i et kompromiss. Så gå veien og betal prisen, og mens de holder på å fomle med det, så kom brudgommen. Og det er noe av det som får meg til å tro, at mens de holder på med denne formlinga, så lever vi i den tid hvor Jesus kommer. Og de gjerne ikke får tag i det. De holder på med det. Men det som er den andre siden av saken, og som jeg tenkte på når han sier at «Jeg kjenner dere ikke». «Jeg kjenner dere ikke». Til det er det å si at disse, det første som de gjør når de våkner, hva er det? Å konstatere at de ikke har noen ting. De har kun lamper, men de har ingen olje. Det første de gjør, det er å si gi og server oss olje. Hvilket indikerer at de har ikke tanke i utgangspunktet. Det er ikke noe inni dem som forteller dem når man roper til Herren om å få olje. Men de er vant til å leve på andres olje. For, kan du gripe det? De er vant, det betegner en flokk som er vant til å rope til andre. Nå må dere velsigne med, nå må dere ha noe godt å bringe i møtene. Nå må dere komme med noe i møtene. Vi har aldri noe, men dere må komme, for vi har alltid bare snylta på den olje dere har. Ikke sant? Så jeg tror det er det som betegner det at Jesus sier, jeg kjenner ikke dere. Jeg har bare kjennskap til dere gjennom andre. Dere har ikke noe direkte forbindelse med meg, men forbindelsen til meg, den går gjennom andre, som alltid har forsynt dere med gode møter og god forkynnelse, men dere har aldri fått tag i det. Og så det. Sånn sett så hadde de teologien i orden, og troen i orden, og lampa i orden, men de hadde ikke noe olje på den. De hadde bare det de levde på fra forrige møte. Altså, det slokna hele tiden. Det var slokna til neste møte, da må vi ha noe nytt. For det stemmer nemlig ikke med det som Jesus sier. Han sier, av dens liv som tror på meg, skal det som skriften har sagt, rinne strømmer og levende vann. Det står egentlig noe annet i grunnteksten. Det står, av dens liv som tror på meg, som skriften har sagt, skal det rinne strømmer og levende vann. Så disse hadde jo ikke den strømmen. De hadde jo ikke den strømmen. De måtte alltid til andre, så de trodde ikke sånn som skriften sa. Men de trodde sånn som de andre sa.
Vi tror ikke sånn som skriften sier, for vi vet ikke noe om skriften, men vi tror sånn som dere sier. Så dette, dette betegner ikke en gruppe som er frafallende, men det betegner en gruppe som har levd på andres tro, og ikke hatt noe å falle fra, eller sin tro på andre. Så hvis du går til Matteus 25, så leser du om, i det 14-30 verset, så leser du der, ja, vi kan lese ut igjennom, en mann som vil dra utenlands, og så delte han ut av sin formue, du husker alt det, og i det 18. verset, så står det at den som hadde fått den ene gikk bort og gravde jorden og gjemte sin herres penger, så langt om lenge så kom herren tilbake. Vi skulle jo ha lest det selvsagt alt sammen. Men hvis du leser der i det 24. og 25. verset, da kom han frem for å gjøre regnskap, han som hadde fått en talent, og sa, Herre, jeg visste at du er en hård mann som høster hvor du ikke sådde og sanker hvor du ikke strødde. Derfor ble jeg redd og gikk bort og gjemte talent i jorden. Se, her har du ditt. Da svarte hans herre, og sa han til ham, du dårlig og late tjener, du visste at jeg høster hvor jeg ikke sådde, og sanker hvor jeg ikke strødde. Derfor burde jeg ha satt mine penger ut hos pengevekslen, så hadde jeg fått gitt mitt igjen. Men rentene kom, ta derfor talentet fra han, og gi det til den som har de 10 talenter, for hver den som har, han skal gi, så den som, og han skal overflod, men den som ikke har, for han skal det tas endog det han har. Hva er det som vi leser her? Vi leser at denne mannen, han røper ikke et frelseskjennskap til Jesus. Ingen som er frelst av Jesu nåde, omsluttet av Jesu kjærlighet og syndens forlatelse, kjærlighetens usvarelse, medfølelse, barmhjertighet. Ingen av dem vil si, sånn som vi leser her, jeg visste at du er en hård herre som høster hvor du ikke sådde og sanker, hvor du ikke strødde, derfor ble jeg redd. Det er ikke bekjennelsen til en som er frelst, men det at han står her, at han var en tjener, han delte ut til tjenerne, det betyr ikke det samme som at han var frelst. For hvis du leser i 29, så sier han, for den som ikke har, fra han skal det enda tas det han har. Jesus betegner denne mannen som at han ikke hadde noe. Det er en hel masse sånne mennesker som egentlig er innom frelsen, forstår du, uten å være frelst, som er innom menigheten og tilsynelatende kan se ut som de er frelst. Men måten som de behandler de åndelige skattene på, viser at de ikke er frelst. Måten som de omtaler Jesus på, du er en hård herre, du sanker hvor du ikke strødde og høster hvor du ikke sådde, jeg ble redd under sånne møter, jeg er redd når han preker sånn, altså, det betegner ikke mennesker som elsker Jesus. Mennesker som elsker Jesus blir ikke redd for det han sier. De kan kjenne at det rammer og det dømmer og det tukter, men selv en far som får en sønn som får unngjuling av faren, sånn som i Hebrevet 12, hudstrykes, så står det, det gjør Herren med den sønnen han har kjær. Allikevel så er det ikke sånn en sønn, ingen sånn sønn som tror han nå hater faren. Så han ble ikke redd og alt dette som denne mannen gir seg ut for. Men det er slik at, og også når du for eksempel leser Jesus, når han taler om såmannen som er Gud for å så, så ser han noe av seden falt på steingrunn, faula plukket opp, noe falt på grunn jord, og det vokste raskt opp. Ingenting av det betegner mennesker som virkelig ble hjertefrelst. Noe av det falt på tårner og tistler, og ble kvelt av tårner og tistler. Ingenting av det betegner mennesker som ble frelst, men det betegner at ordet kan ha en viss virkning, og visse mennesker kan tjene ordet, sånn som sognepresten tjener ordet uten å være født på ny. Sånn som mange andre tjener ordet uten å være født av Gud, så er det mange sånne. Det er mange sånne som vil det som vi vil, og dessuten så må vi huske at alle lignelser i Bibelen har et hovedpoeng, og vi må trekke ut hovedpoenget, og hvis vi går inn i en detalj på enkelte lignelser, så blir alt sammen galt. Og det forstår vi jo for eksempel når Jesus sier en lignelse, at himmelens rike er som en mann som hadde 100 får, og mistet ett av dem. Så forlater han straks de 99, og leter etter det ene fåret. Det betyr jo i klartekst at Jesus aldri er i menigheten, for han har forlatt de 99. De som ikke trenger til frelse, de som allerede er frelse, de har han for lengst forlatt, for han er alltid ute og leter det siste fåret. Så sånn kan man jo tolke Bibelen, men det er jo klart at det er ikke sånn den skal tolkes. Han er jo alltid i sin mening, han er jo hodet for meningen. Men derfor må vi alltid, når Jesus legger frem en beretning, ta høyde for hva mener han i denne beretningen, og hva er det han vil ha frem. Hvis du går til Johannes 15. kapittel, Johannes 15. kapittel og det 6. verset, så leser vi om den greina. Om noen ikke blir i meg, da kastes han ut som en grein og visner, og de sanker sammen og kastes på ilden, Og de brenner. Så her er det at det er ingen troende som ble kastet ut, men det er en som viser at han ikke er det.
For Jesus sier at dersom dere blir i meg, så bærer dere megen frukt. Og han sier at derpå skal dere kjenne at dere er mine disipler, at dere har åndens frukt som er kjærlighet, at dere har innbyrdes kjærlighet, og så videre. Så her er det altså en som ikke er det. Hvis du går til det andre kapittel, Johannes andre kapittel, og det 23. verset som står der, mens han jo var i Jerusalem ved påsken på høytiden, trodde mange på hans navn da de så de tegnene han gjorde. Men Jesus selv betrodde seg ikke til dem for han, fordi han kjente alle, og fordi han ikke trengte til at noen skulle vitne om et menneske, for han visste selv hva som bodde i mennesket. Til synlandet ga de uttrykk for, jeg tror på det. Og ja, han mann tror vi på, han helbreder naboen, og han helbreder datteren min, og så videre. Han tror vi på. Men Jesus visste hva som bodde i det, at der bor et korsfest inni deres hjerte. Så i morgen så kommer det ropet som ligger i deres hjerte frem, korsfest, korsfest. Så han betrodde seg ikke noen av dem. Han tok ikke det for god fisk at de bare sa, vi tror på det. De ramser jo opp tronsbekjennelse i kirka, jeg tror på Gud Fader, jeg tror på alt mellom himmel og jord, for å si. Men det er ikke det samme som at Jesus anerkjenner den type tro. Hvis du går til vers 64 i det 6. kapittel, så har du jo der at, vet du hva, mange som dro seg vekk fra Jesus når han holdt denne håretalen, og de sa, det er en håretale, hvem skal han tåle den? Så er det Jesus taler til dem, for det volder dem anstød. Så sier han i 3.16. vers, det er ånden som gjør levende kjød i gang, og intet. De ord som jeg har talt til dere er ånd og liv, men det er noen av dere som ikke tror, for Jesus visste fra først av hvem det var som ikke trodde, og hvem det var som skulle forråde ham. Altså midt iblant dem som bare noen minutter før hadde vært med å dele ut fisk og brød, var Judas. Judas hadde delt ut fisk og brød. Også mellom fingrene på Judas ble fisk og brød multiplisert. Så hvis du kan tenke at det var 15-20 tusen mennesker, og det var 12 mann som delte ut, så var det ikke ganske få Judas også serverte. Allikevel så visste Jesus at han er med å servere, men han tror ikke. Altså han visste at han skal forråde med, altså han visste hvem som skulle forråde han. Så Johannes han sier at et bevis på at du er i Kristus, det er at du bærer frukt. Hvis du hevder at du er i Kristus og ikke bærer frukt, da vil det bli bevist. Hvis du har et sånn en bekjennelse at jeg er i Kristus og ikke bærer frukt, da vil Gud sørge for at du kommer i sånn en stilling at det vises at du ikke er på Kristus.